Denne dagen har vi valgt å rett og slett ta en enkel sykkeltur som da tilpasset de minste barna, sånn at de som bare 3-4 år og 5 år kan greit klare oss å sykle en sånn runde som vi gjør nå. Jeg tenkte jeg skulle i hvert fall ønske velkommen til sykkeltur med barna i lag Vågsvik. Og i dag går turen på sykkelstier til Voie. Og der skal vi ta en pause og slå litt sånn hinderløype for de små syklistene der oppe. Barnas turlag er en av de mange undergruppene i DNT Sør. Gruppen er for barn mellom 0 og 12 år. De arrangerer flere utflukter i året, slik som sykkelturer, fisketurer og klatreturer. Nå må vi finne fram noe mat og drikke og sånn hvis dere vil det, og så skal jeg vise dere litt en sånn liten sykkelløype på plassen her etterpå.